Motstanderen har utplassert bakke-til-luftraketter på Melkøya. Jeg skjønner bare ikke hva du skal få ut av dette selvpåførte asylet ditt. We have a right to defend our interests from the acts of terror. We are not talking about terrorism. We're talking about soldiers on active duty. Håper du forstår alvoret i situasjonen, Djupvik. Men vi er nødt til å finne ut hvem som står bak denne aksjonen, ellers så får vi ikke soldatene våre hjem. Jeg har blitt spurt om å bli statsminister. Du må ikke gjøre det. Du kommer til å bli spist opp som en liten mus. Og hva med alle de som holdes fanget i Russland? Kan du garantere at de nå vil bli utlevert? Ja, det vil de. Det blir Norgeshistoriens korteste regjeringsperiode. Er det det som er kystvaktsjefen? Ja, Reidar Ryengen. Ja, bare få oss inn så fort som mulig. Velkommen. Det er lenge siden en statsminister har talt i disse rommene her. Takk, regjeringen. Jeg har sett frem imot møtet dere her i dag. Vi må nesten komme oss inn. Beklager, vi ligger visst litt bak skjema. Ista, jeg får gutten min hjem igjen nå. Det er en prosess som vi jobber med uavbrutt, ja. Og det betyr? Det betyr at vi ikke vet når de kommer hjem. Jeg vet like lite som deg. Vi får ta det der en annen. Tror du virkelig at det blir bedre av at statsministeren kommer hit og forklarer at dere fortsatt ikke har fått soldaten min hjem? Nå må jeg nesten be deg om å la være å dømme meg til du kjenner hele tilfellet. Jeg beklager, Ista, men da må vi nesten komme i gang. Jeg holder deg personlig ansvarlig for mine soldaters skjebne. Regjeringen, vi kan ta dette på tomannshånd etterpå. Statsminister, jeg synes du skal ta det i plenum. Vi har vel ingen hemmeligheter, har vi det? Once you were a sea folk and you sailed upon the sea. Crossed a roaring ocean with the devil at your heels. All that time has come again now. I'll tell you how this will unfold. I want to see the Western Ocean painted black and gold. Welcome to the seaside. It's been occupied. Bow to the bottom and behold the motherlode of black and cold. Unnskyld. De venter. Ærede forsamling, da er det meg en glede å introdusere konstituert statsminister Anita Rygg, som vil holde kveldens kunngjøring på vegne av regjering og forsvarsledelse. Vær så god. Ærede forsamling. Som dere ser, så er det altså jeg, og ikke forsvarssjefen, som skal informere om situasjonen rundt de norske soldatene i Russland. Men før det vil jeg meddele en personlig beskjed til kystvaktsjef Reidar Ryengen. Han har selv bedt om å få den her i plenum. Jeg vet at du og forsvarssjefen kjenner hverandre godt, men det gir deg ingen rett til å bryte militær protokoll. Ista er din sjef. Han nyter også stor respekt hos meg som leder i Forsvaret, og vil derfor få en særdeles viktig rolle i tiden fremover. Du og samtlige andre i denne sal er underlagt hans myndighet. Så til soldatene som sitter i russisk fangenskap. De soldatene som du kaller dine. De er like mye mine og våre.
Og vi håper at du den eneste her som stiller spørsmål ved regjeringens og din sjefs vilje til å få dem utlevert. Og bare husk dette neste gang du merker at følelsene dine tar overhånd. Forhandlingene med russerne krevende, fordi de 6 soldatene fra din avdeling handlet uten godkjenning fra sine overordnede. Konsekvensene av deres handlinger var ikke bare et regjeringsskifte, men det satte også hele det norske folk i stor fare. Så jeg glad for at jeg fortsatt bor i et land der det regjeringen og politikerne som forteller hva militæret skal gjøre, og ikke motsatt. Hello, Hans Marshall. How are you? Miss Fedorova, are you aware that my chief of staff, Buvan, is in Murmansk? Sure. It's in our common interest that he reveals who's responsible for the tragedy at the gas installation. We both assume that Geir Eknes led the operation. Then why did our request to interview him get rejected? You know, there was quite an emotional reaction in Moscow. That makes it even more urgent to talk to him. I'm afraid it's beyond my control. You have to pursue other options. What do you mean? The situation is very delicate at the moment, Hans Martin. You may have to discuss this with my successor. My time in office hinges on the outcome of this investigation. I see what I can do. Thank you. Please, sit down, please. This regards Eknes. I've been permitted to interview him. Это разрешение на допрос Экнес. You've received documentation. Вы же получили документы? Да, но Экнес не желает разговаривать. Yes, but Eknes is not willing to talk. That's for me to decide. Он говорит, что это ему решать. What more do you want? Вам нужно что-то еще? Так точно. What's he saying? Это не Америка. Здесь так не работает. This is not America. It's not work like this. Отведи их к Экнесу. Where is he taking me? He will take you to Eknes. Hvor lenge det siden? En uke, minst. Gi meg Sidorova. Ja. Jeg tror det skal være mulig å forhandle seg fram til at de sender han hjem. Den første soldaten som kommer hjem skal ikke være død. Ingen kan få vite om dette før de andre har blitt frigitt. Det forstått? Sidorova ikke tilgjengelig. E-sjefen,
Hvis du vil holde det her hemmelig, så er det best at bare vi to vet om det. Vi har grunn til å tro at den militære ledelsen har større lojalitet til Jesper Bergs gruppering enn til det. Det kan jo hende at etterretningen sitter på verdifull informasjon der. Mange opplever at slektninger og venner blir anholdt. Ikke fordi de har gjort noe galt, men fordi de har tenkt på å gjøre det. I sånne tider med politisk press, så er access to justice helt avgjørende. At man kan kunne fremme sitt krav, at man blir hørt. Ja. Ja, jeg er helt enig i at access to justice er et sentralt problem, men jeg synes kanskje man skal se på hvem som faller utenfor med nye øyne. Kan du utdype det? Spørsmålet er enkelte svaret som er krevende. Har russerne i Norge nok beskyttelse i domstolene? Altså, russerne er en svak gruppe som faller utenfor, er det du sier? I visse tilfeller, ja. Har du noen konkrete eksempler? 3 russiske havnearbeidere ble drept, og flere skadd under melkereaksjoner. Tror du de berørte opplever at rettssikkerheten i Norge er trygg? De holder våre soldater ulovlig fanget i Russland. Det er dette jeg mener. Vi føler automatisk med nordmennene i denne saken. Derfor blir vår oppgave som rettsstat å beskytte den andre part. Jeg har tatt med litt ting. Vil du hjem, Faisal? Jeg kan få deg hjem. Hvem var det som ga ordren til aksjonen? Var det noen i kystvakta? Jeg vet ikke hvor ordren kom fra. Det var bare Geir som kan ha visst det. Du og Geir står hverandre nær, ikke sant? Ikke så nært. Det er han som leder kystbåten. Så du har ingen anelse om hvem som ga ordren? Jeg gjorde bare som jeg fikk beskjed om. Ikke vær redd. Jeg skal få deg hjem. Få meg aldri ut herifra. Eknes er død. Det kommer regjeringen til å ville holde skjult. Skal vi gi det til pressen? Ja, ja. Med en gang. Nasjonen Norge vil stå i evig takknemlighetsgjeld til løytnant Geir Eknes. Han ga sitt liv for Norges frihet. La det minne oss alle på at nok en gang står det en fremmed makt i landet vårt med våpen i hånd. Så nå må vi spørre oss, hva gjør vi med det? Nei, konklusjonen i den foreløpige obduksjonsrapporten er utvetydig. Løytnant Geir Eknes døde av skuddskadene han ble påført under aksjonen på Melkøya. Men statsminister, hva med de andre soldatene? Kan du gi noe svar på når vi får dem hjem? Nei, det er en sak vi jobber med. Vi kommer snart tilbake til det. Mr. Eknes died from the injuries which he received in the fight. Really? Then why did you fail to inform us of his death in due course? To protect you from your own army who are in open revolt. Well, if that's your main concern, you must return our soldiers immediately. I can't. They are responsible for the deaths of 4 Russian workers, and you know, if they come back to Norway,
they will receive heroes' welcome instead of being punished. You're going to have to bring something more to the table to let the soldiers return. See you, Jupik. Vi sier dråper. Hei. Hilde Djupvik? Ja. Hei. Marie Christensen. Hyggelig. Ja, jeg må innrømme at jeg ganske spent på hva dere ønsker å snakke med meg om. Jeg var på forelesningen til Falde. Ja, der var jeg ikke så veldig populær. Vi synes det var interessant. Ja vel? Jeg har hørt at du hadde en lovende karriere som domsfullmektig. Ja, men det var før min mann ble sjef for PST. Din habilitet er i hvert fall ikke noe tema for oss. Hva tenker dere på? At vi trenger hjelp til å utarbeide et forslag om frihetshjelp til alle russere i Norge. Ja, men det kan fort fremstilles som en slags positiv diskriminering. Hvis dere ønsker å bedre rettssikkerheten for russerne, så tror jeg det finnes andre tiltak. Andrea? Våken? Hei. Ja. Hva du holder på med? Det her ser sikkert litt rart ut, men det er faktisk jobbrelatert. Er det noe du kan fortelle meg om da? Mr. Secret Man. Nei. Nei? Vet du hva som hendte med meg i dag? 2 sekunder, bare bua. Ja. Hei, vi kan logge deg inn på samme serveren som Volvo på. Ja, jeg er pålogget. Kaffe? Gjerne det. Kystvaktens skip fra zone 7 har sperret skipsleia i Drøbaksundet siden klokken 6 i dag morges. Dette lammer all trafikk til og fra Oslo havn. Flere skip har i stedet gått til havn i Drammen. Trafikken på veinettet inn til hovedstaden øker. Vi har ennå ikke fått noen offisiell forklaring, hverken fra regjeringen eller forsvarssjefen, men med oss direkte fra Sortland har vi kystvaktsjef Reidar Ryengen. Og Ryengen, hvordan vil du forklare denne manøveren fra kystvakten? Dette er jo ingen manøver i regi av kystvakten. Dette er en spontan reaksjon på at våre menn fortsatt holdes i russisk fangenskap. Som dere ser bak meg ligger altså kystvaktas båt og sperrer innløpet til Norges mest trafikkerte havn. Vil du beordre mannskapet til å snu? Jeg vil beordre dem til å besinne seg. Men ingen av oss er tjent med en situasjon der mine soldater begår direkte ordrenekt. Jeg kjenner mine folk. Det eneste de ønsker er at regjeringen innfrir sitt løfte og får våre soldater trygt hjem fra Russland. Men du er enig med meg at hvis dette opprøret sprer seg nå, da vil ikke Stortinget sitte rolig og sett på det. Da vil de kaste regjeringen. Ja, men da rekker det jo ikke med kystvakta. Du vet, de fleste i hæren, de ser jo på Sjøforsvaret som speidere ute i sjøen.
Jesper, vi har begynt møtet. Jeg skal bare ha en dusj, så kommer jeg. ...289... 686. Nå blir det du som må styre en direkte aksjon her. Hva er oppdraget? Har vi mulighet til å dresse opp en gruppe som er Forsvarets spesialkommando? Bare de mest erfarne. Ja, jeg tar det videre. De må angripe et russisk mål i Oslo. Mottatt. Hvor fort må det skje? Så snart som mulig. Hva skjer? Jeg hørte noen prate norsk. Hva skal jeg gjøre? Vis deg. Prøv å bli en del av laget. Ok. Hvilken server er du på? Samme som Vold. EU 337. Meld ifra til Djupvik. Nå. Skal jeg snakke med deg? Ja. Jeg har en beskjed fra ledelsen. Sikker på at de snakker norsk? 100%. Var det bare kids? Nei, jeg har opptaket her. Få høre. De må angripe et russisk mål i Oslo. Mottatt. Har du advart politiet? Ja, de holder på å etablere checkpoints rundt russiske mål. Maja, nå kommer farmor og farfar. Maja. Hei, farmor. Hvor har du vært? Nå har Maja ventet fælt på dere. Ja, det var hyggelig. Ja, det var kaos på veien langs fjorden i dag. Å ja, på grunn av skipsblokaden? Ja. Åh. Ja, du angrer vel ikke på at du solgte restauranten da? Nei, foreløpig så går det veldig bra. Du, Maja, se her da. Jeg tok med de første artiklene som pappa fikk på trykk som journalist. Takk. Så utrolig hyggelig. De gleder jeg meg til å lese. Привет, Борис. Привет. В чем дело? Да нет проблем, успокойтесь, там полиция была по террор там какой-то. Ага. А так-то нет проблем. Не сомневаюсь. А, конечно. Все, пока. Да. Добрый день. Добрый день. Miss Durham, there is a gift for you over there. Okay, you can just leave it in my office. Okay. Bente? I'm sorry.
Family obligations. Sweet. Listen, I have just seen a very nice property in Bergen for sale. And I would like you to run it with me. Come on. What? You're crazy, Sarina. We just started this 2 months ago. And we're doing great. Yeah, so far. And there will be more and more wealthy Russians coming into this country. Altså, du ble tatt I en bil full av sprengstoff. Hvem sin bil var det? Her kan du se at GPS-en den programmert til Domatel og Bente Norum. Mange russiske gjester, det. Har du sagt noe som helst? Uniformene ekte? Ja, uniformene de ekte, men det bare en av de gutta som har vært I Forsvaret før. Så vår teori det at de ønsker å provosere russerne til å tro at Forsvaret kjemper på motsatt side. Hey. Hey. Did you know that your hotel was a possible target in a terrorist attack today? Who's my hero? You? What, you want me to come work for you? I think you should. That would make me feel so much safer. I have to work. Yeah, help yourself. You heard me, right? I have to work. You know? Yeah. Yeah. Okay. Эх, яблочко, до соку спелого, на полюбила парня я, парня смелого. Еще раз! And our best client just leaves the Миников, он только работает. Он никогда не дома. Давайте я. Oh, no, лучше я. One more time. Лучше не надо. Черный ворон, что ты вьешься? Come on, it's a sad song. Ты добычи не дождешься. Can I offer you a glass of wine, Mr. Minicop? Yes, of course. Продолжайте. Как там дальше? Here we go. Залежай смертельную рану над моей головой. Ты добычи себе чаешь. На здоровье! Здоровье. Народ, Come home with me. Come to Russia with me on Christmas. I can't do that. Yes, you can. No, Come on. I can't. You, me, and Maya can go. I'll show you my town. You've seen Russia in winter? Come on. It sounds terrible. It's fucking beautiful. Поля, начнем, что ли? Я все, я только вино. Коля, you see, he's already forgotten where he came from. Ну ладно, оставим бедного господина. Cheers, ladies, for the fantastic hot. На здоровье! Салют! Cheers. Vil du ha en kopp te? Jeg har. Hva du gjør på? En juridisk betenkning om russiske borgeres behov for bedre rettsbeskyttelse i Norge. Hmm. Du spurte meg om det samme i går.
Gjør du det? Ja. Russian lay judge in Norwegian court? Whenever Russian citizens are involved, yes. Your voice will be heard. 3 judges. 2 Norwegian, 1 Russian? No, that's not much of an influence. Yes, but it's not intended to guarantee the outcome, but to weaken political influence in the legal system. Very good to see you again, Mrs. Dupik. Say hello to your husband. We will introduce a Russian lay judge if you agree to hold the trial against the coastal guards here. We can influence 1 judge each to control the outcome. Will Yami accept it? If you control your superiors, yes, they will. Hei. Hei. Anette Kleven. Bente Norum, hei. Vinimportør. Åja, det var du som har levert vinkassen. Ja. Sett deg ned. Likte du vin? Som du ser, så synes vi den var god. Det er bra. Ja. Du, jeg tror jeg kjenner en som du kjenner. Ja vel. Sigmund Håkerud. Ja. Han var fotballtreneren til stesønnen min. Har du barn på laget, du? Nei. Jeg tror ikke vi har tenkt å bytte leverandør akkurat nå, men hvis det skulle bli aktuelt, så kan jeg ta kontakt med deg. Dere har en gjest på hotellet her, som heter Konstantin Minikov. Vi vil gjerne at du følger litt med på han. Hvem er vi? Det vet du. Vi vil at du kopierer telefonen til Minikov inn på den her. Det er enkelt. Du legger den bare opp på han, slår på, aktiverer, og så er jobben gjort. Du, hør her. Jeg driver et hotell. Jeg driver ikke og spionerer på gjestene mine. Det forstår du sikkert. Skjønner. Hallo? Akkurat Minikov her. Jeg tror du har interesse av han. Det er antageligvis han som bestilte drapet på mannen din. Jeg vil at du skal gå. Jeg vil ikke ha noe mer med dere å gjøre. Skjønner det. Men Fritt Norge trenger fortsatt hjelp av deg. Sånn er det. Не думаешь ли ты, что возвращение наших солдат создаст опасный прецедент? Мы можем показаться слабыми, мягкими. Но теперешняя ситуация играет на руку Яспербергу. Москва что, этого хочет? Конечно, Москва не будет поддерживать правительство, которое обречено на провал. Тогда Анита наша лучшая опция. Они-то не полностью имеют поддержку даже у своего народа. А мы ее поднимем, поддержим. Будет выгодно всем. А если она провалится, ты готова за это ответить? Lås opp låset. Så snart som mulig. Kjenner du igjen den stemmen her? Nå må vi smi mens jernet er varmt. Hva er det han sier? En kommando. Vi mistenker at Fritt Norge-aktivister bruker spillet her for å kommunisere. Og at det der er en av lederne. Og hvorfor kommer du med dette til meg?
Vi har analysert stemmen, og den har likhetstrekk med Jesper Berg. Du kjenner jo han. Ja. Jeg har sett at Jesper spiller dataspill, men jeg vet ikke hvordan de ser ut. Jeg vil at du skal prioritere å få soldatene hjem. Justisdepartementet har kommet med en løsning som russerne er villige til å være med på. Takk for maten. Ta bort litt. Sånn. Fikk du finansiert hotellet ved hjelp av restauranten? Nei, ikke hele. Kan jeg få se på TV? Ja, absolutt. Vi er 2 stykker som... Eller jeg har kjøpt det sammen nå. En investor? Nei, vi er 2 som eier og driver det sammen. Hvem er det da? Zoya heter hun. Zoya? Ja. Er hun russer? Ja. Har du kjøpt hotell sammen med en russer? Jeg trodde poenget med å selge restauranten var at du skulle komme litt sånn, få litt avstand til disse russerne. Nei, poenget det var å investere i noe nytt. For å tjene mer penger, da. Thomas ble drept av en russer. Skjønner meg ikke på det. Han har ikke vært død i et år engang, og du driver på her og kjøper leilighet og bil. Og nå har du til og med kjøpt hotell sammen med en russer. Jeg skulle tro at ingen verdens ting hadde skjedd. Nå må du slutte! Det er ikke alle russere som er mordere. Jeg må fortsette å holde liv i Maja Maja. Jeg kan ikke klandre et helt land for at Thomas er død. Jorunn, ikke... Går hun nå? Jorunn. Vær så snill. Kunne godt vist ham litt mer respekt. Vil du ikke sitte? Nei takk, jeg står godt her. Det er fint at du kunne sette av tid i en travel hverdag. Ja, du er vel informert om at forsvarssjefen har bedt meg levere min avskjedssøknad. Så tid har jeg nok av. Jeg hadde forestilt meg at nå som soldatene kommer hjem igjen, så ville du ha en helt egen interesse av å være den som tok dem imot. Ja. Hei. Hei. Jeg fikk tilbud om jobb i dag. Og? Ja. I Justisdepartementet som spesialrådgiver. Ja, jeg hørte det. Ja, jeg vet det er for tett på, men jeg tror vi kan få det til hvis vi bare tenker litt praktisk. Gratulerer. Jeg trodde du skulle være skeptisk, jeg. Du redda jo alle sammen, du. Kystvaktsoldatene, regjeringa, til og med meg. Tusen takk. Istad, vi er nå endelig i posisjon til å utnevne forsvarsminister. Ja. Jeg har jo støttet deg gjennom alt dette her, som du vet. Ja, men jeg kan dessverre ikke ha en forsvarsminister som ikke har Forsvarets tillit. Jeg er nødt til å ha en minister som kan garantere for at militæret er lojal mot regjeringen. Og hvem skal det være? Regjeringen. Det der kan du jo for faen meg ikke mene. En fyr som har utfordret deg i full offentlighet. Han har fått mannskapet sitt hjem, det var det jeg som ga ham, og det vil han huske. Beklager, Istad. Men jeg har full tillit til deg som forsvarssjef.
Vil du bli en helt? Du vet ikke helt? Sorry, det var dårlig ordspill. Men ifølge psykologihelten Carl Gustav Jung så har vi en haug med arketyper i oss. Vi finner dem i alle eventyr og stories. Men den viktigste arketypen ifølge Jung er helten. Den som vinner over det onde, altså Jesus og Superman og Askeladden. Den som får prinsessa og halve det okkuperte kongeriket. Men vet du hva? Fuck helten. Fuck Luke Skywalker, fuck statsministeren, fuck den russiske elitesoldaten, fuck motstandshelten, fuck broren min. Hvor mange helter er som er drept i jakten på heltedåden sin? Det er kun helter som trenger våpen, for har en våpen så blir de desp til å finne noen å beskytte. Og det helten ikke vet er at han er jo de andre arketypene også. Som taperen, svikeren og narren. Helten Jesper Berg narrer av broren min ut på eventyr, for det er det helter driver med. De narrer andre helter ut på eventyr som aldri skulle vært. Snipp snapp ute, så var det Broren har bekreftet det. eventyr ute. Jesper beordret aksjonen. Ligger den fortsatt på nett, eller? Nei, vi holdt broren under oppsyn. Men vi vet jo ikke. Vi kan ikke garantere at noen ikke har sett det. Derfor er vi nødt til å arrestere Jesper nå. Trenger du godkjenning fra meg? Nei, vi har allerede godkjenning fra Riksadvokaten. Vi forstår at dette kan være litt vanskelig for deg. Klarer vi å holde pressen unna selve arrestasjonen? Ja. Jeg snakket med den svenske livvaktstjenesten som holder vakt rundt eksilregjeringen. Jeg venter to ulike svar. Men du har ikke hørt noe fra noen av dem? Nei, men jeg har en avtale klokka 5. Ja, det. Så jeg tror... Regjeringen har takket ja til å bli forsvarsminister. Ja, da... Vet du hva? Da ringer du Istad. Så spør du hva han synes om å bli forbigått. Ok, ja. Bare ta den telefonen her. Det bryr ikke meg om. Ja, men jeg ser at det er viktig. Var det Jesper Berg? Ja, nei, jeg får vente.